Det jeg tenkte å gjøre i dag var også å gå gjennom eksamensgaven fra i fjor. Som ligger på nett. Der ligger det også løsning, og jeg regner med at den er tilgjengelig. Der ligger eksamen, og der ligger løsningen. Men vi tar den opp her, så kan jeg gjøre endringer hvis jeg finner det for godt. Den må jeg forresten sende til administrasjonen snart. Så jeg sender forsiden til dere, så dere ser den, men det kommer til å se ut omtrent som denne her. Og så får dere mange spørsmål. For å svare på de her, så må du ha lest boken, vil jeg si. Det er lett å svare litt på det, men vi forlanger selvfølgelig faglige svar på alt det her. Ok, første oppgaven er en språkoversetter på mobil. Du er IT-sjef i selskap som lager mobiler. Selskapet ønsker å ta på konkurransen med Samsung og Apple ved å tilby helt nye tjenester. En av disse tjenestene som markedsføringsavdelingen har tenkt ut er en språkoversettende app, der den som snakker kan snakke sitt språk, mens den som lytter kan høre samtalen i sitt språk. I første omgang vil vi tilby tjenesten for bla bla bla, senere skal andre språk, deriblant norsk, komme med. Kort utrede mulighetene for å realisere dette prosjektet. Ok. Microsoft har hatt i mange år et sånt eksperiment med noe liknende. Og nå forsøker de, har de snakket om at de skal kommersialisere det og tilby det til andre. Vi har Apple Siri, som er stemmegjenkjenning uten oversetting. Men her har du altså to ting. Du har stemmegjenkjenning. Og du har oversetting. Begge disse er vanskelige. Google har ved hjelp av cut and paste fra menneskelige oversettelser kommet ganske langt. Men på en måte er jo det, altså, det er ikke juks i forhold til resultatet. Vi er jo interessert i etter oversettelser, men det er ikke 100% elektronisk oversettelse. Problemet er at Google er avhengig av at det finnes masse folk rundt omkring i verden, translatører som oversetter manuelt, for at Google skal kunne virke. Vi ser jo at vi har sett på det før. Vi får et sånn 75%, 3/4 resultat, pluss minus et eller annet, avhengig av hvor vanskelig teksten er. Men oversetting for Google er langt fra 100%. Stemmegjenkjenning er på en måte rent teknisk litt enklere, for du skal gjenkjenne et ord. Men så er problemet, hva hvis ikke du hører ordet tydelig? Det kan være at en utlending skal søke å si det ordet, på språket han ikke er 100% komfortabel med, eller det er støy fra omgivelsene. I det, når vi mennesker forsøker å forstå hva folk sier, så bruker vi mening med det som blir sagt. Så jeg hører et eller annet, og da kan du si det er den personen som sier et eller annet til meg. En snakkeboble her. Og så bruker jeg, hva hørte jeg? Og hva tror jeg at han sa? Hvis han fyren her snakker meningsløst, men norsk, så er det mye vanskeligere å forstå han enn når man snakker meningsfulle setninger. Hvorfor det? Jo, for jeg hører et eller annet, sant? Han sier, jeg tror jeg nå, sier han. Jeg tror jeg, og så hører ikke du helt tydelig hva han sa, men tenk på, går,
Det var sikkert det han sa, for det var lignet, det var noe ålyd inni der, og det var det du tror han sa. Så du bruker meningen til å forstå det. Og det gjør egentlig at skal du ha god stemmegjenkjenning, så må du vite meningen med det som blir sagt, men det vet du ikke i maskinen. Så her har du to meget komplekse områder satt sammen. Google har en oversetter som klarer å oversette litt, og Microsoft, som er et firma med mye penger, skal forsøke å lansere det. Jeg er i tvil. Apple lanserte Siri for 2-3 år siden med brask og bram, og er nesten ikke brukt, fordi at det virker ikke i alle tilfeller. Og Siri er mye enklere enn det her. Det er veldig spennende å se på det Microsoft-produktet, men du bør i hvert fall si at dette er et uhyre vanskelig prosjekt, vil kreve enorme ressurser, og høyst sannsynlig vil det ende opp med en løsning som kanskje bare tar en del ting. Det som jeg tror, det forundrer meg litt at Microsoft satser på det her, for det at en ting er å oversette skriftlig tekst. Da vet du i hvert fall hva som står der på norsk, eller engelsk, eller japansk, eller hva det er. Og så kan du bruke det her svære lagret som Google har til å finne like tekster på det, språket, det andre språket. Men det andre er at skriftlig tekst er ofte mer formell enn muntlig tale. I muntlig tale så bruker vi slengord, og vi går ut fra at den andre enden forstår konteksten, så vi sier ikke alt. Altså mitt eksempel er, vi ses til lunsj. Hvis jeg sier det nå til en kollega, det vi ses til lunsj, så vil han se uforståelig på meg. Selv om han forstod hva jeg sa. For det lunsj er sånn cirka klokken 12, og nå klokken kvart eller snart 14:30. Men hvis jeg sa det i dag tidlig klokken 9, vi ses til lunsj, så det er en helt forståelig setning. Og i dagligspråk så er det utrolig mye sånn at vi tar inn, vi vet hva som skal bli sagt, vi forstår meningen med det som blir sagt, og vi trenger ikke si alt. Ofte er vi ok, sant? Greit nok. Jepp, sier vi. Sant? Og så bruker vi tale og andre ting. Så tale er komplisert. Nå er det selvfølgelig litt begrenset når det er tale med lyd. Vi har ikke på video, kan jo riste på hodet og nikke med og gjøre masse andre ting. Men det som jeg tror Microsoft er problemet med, er den uformelle stilen på mange samtaler. Og så er igjen problemet at små avvik vil kunne skape store problemer. Hvis du tar et ja og tror det er et nei, altså det er ikke så enkelt, men det kan være en litt kompleks setning, der konklusjonen på setningen er at dette vil ikke jeg gjøre. Men så andre tror, å flott, sier han. Sant? Nei, nei, sier han andre. Det kan være masse sånne misforståelser. Ok, så det her er ikke formalisert, skal man svare. Kompleks, fordi det er ikke formalisert. Sannsynligvis umulig å tilby, uten at du har all verdens ressurser, og selv da vil du ha problemer. Ok, det neste er beste forsikringstilbud. Du er bedt av en gruppe investorer å vurdere realismen i forretningsideen til et nystartet IT-firma. Ideen er å tilby en nettjeneste som finner beste tilbud for forsikring innen alt fra livsforsikring til bilforsikring. Ideen er at kundene skal starte med å oppgi data om forsikringsobjekter, altså bilen, meg selv, hva det måtte være. Deretter skal systemet kontrollere kundens data opp mot opplysninger gitt på selskapens nettsider. I praksis er dette en umulig oppgave. Selv om man teoretisk sett er mulig. Problemet er at forsikring er ikke et entydig begrep. Ta til og med en sånn enkel ting som kaskoforsikring på bil. Noen sier at før man var over 25 år, noen har høy egenandel, noen har lav egenandel. Noen tilbyr deg leiebil hvis du krasjer, andre gjør det ikke. Det er ikke én pris du kommer frem til. Det er en pris med masse vurderinger. Det er en skjønnsmessig vurdering. En gang i tiden, jeg vet ikke om det er fortsatt, nå sitter telepriser.no. Det var en sånn side der du kunne sammenligne mobilabonnement. Og det gikk jo veldig greit hvis noe, altså, det var det kanskje en fast pris per måned, 100 kroner, pluss 2 kroner per tellerskritt. Greit, det kan du sammenligne. Men i dag er det nesten umulig. Hvorfor det? Jo, fordi at for det første har du priser på forskjellige tider, døgnet, det er en ting. Men så er det 200 kroner alt inkludert. Sånn, er 200 kroner nesten alt inkludert. Sånn. Og for noen så er det 200 kroner med nesten alt inkludert et dyr abonnement, fordi de bruker så mye datatrafikk at de får 1000 kroner i tillegg. For andre er det helt fint.
så er det alle de selskapene som er gratis som du ringer folk inn i samme selskap. Så det blir komplekst. Du kommer frem til, ok, dette blir billigst under disse og disse og disse forutsetningene. Så det er selvfølgelig fullt mulig å få tak i de dataene, selv om det ikke er så veldig enkelt å hente de fra nettsider. For der på nettsider står det kanskje en pris, mens betingelser, sånn stjerne, står det masse betingelser under, sant? Gjelder ikke på søndager, sant? Gjelder sånn og sånn. Er du under 25 år, det er tre ganger egenandel og sånne ting. Så det må du egentlig få tak i, skal du regne ut det her. I tillegg så kan du ikke forvente særlig velvillighet fra selskapene. De vil gjøre alt for å gjøre verden mer komplisert for deg. De vil ikke komme opp som den tiende billigste. Det er klart at det aller billigste selskapet kan være interessert å samarbeide med deg. Men ikke de andre. Så igjen, denne, ikke formalisert komplekst. Dette er delvis formalisert, men vanskelig å få samling data fordi at forsikring ikke er et ensatte tilbud. Det er litt med sammenlignende priser på Freia melkesjokolade. Det kan vi sammenligne med. Vi kan gå inn hvis vi sier at alle hadde nettsider, så kunne vi gjerne gått i butikken og se hva koster en 200 gram Freia melkesjokolade på Rema. Hva koster det på Kiwi? Hva koster det på bunnpris? Jo, det er billigst på Kiwi, kan vi si. Eller er det det? Hva hvis en melkesjokoladeplate koster 40 kroner på Rema, men du får 5 stykker for 100 kroner? Hvor er melkesjokoladen billigst? Må du si, vel, hvis du skal ha, siden koster 30 på Kiwi da, hvis du skal ha 3 plater, så koster det 90 på Kiwi, men du får 5 plater til 100 kroner på Rema. Skal du kjøpe 4 eller mer, så er Rema billigst. Du ser allerede der, får du kompleksitet. Og selvfølgelig, hvis du ikke gjør merkevarene, bare sier melkesjokolade, så kan det hende at du finner noe skvip som er billigst, men det er ikke det som du vil anse som god melkesjokolade. Så vi får fort formaliseringsproblem. Det er det som er poenget. Dette er ikke lett. Dette var et konkret eksempel jeg hadde med Osø Metall. De vil ha statistikk... Ja? Nei, altså på denne her, så hvis jeg skulle skrive det nå, så ville jeg sagt at denne tjenesten krever at du kan kunne oversette naturlige språk. Den tjener også at du kan kunne detektere tale, det vil si gå fra tale til tekst. Begge deler er ikke formalisert, begge deler er svært komplisert. Google får i dag til språkoversetting ved hjelp av cut and paste. Det kan du til viss grad også bruke her, men i tillegg får du inn det kompliserende elementet at du også må detektere hva folk sier. Og det er et spørsmål om du kan detektere hva folk sier uten å forstå meningen med det de sier ut fra det jeg snakket i sted. Nå er det her en sånn A-besvarelse. I tillegg kan du si at det kan tenkes at vi opererer mer uformelt når vi har tale enn skriver noe. Sånn. Altså når du snakker så sier du masse rare ting. Når du skriver så retter du opp ord og setter på et komma og et punktum og du fikser setningen. Sånn. I tale har vi, jeg er helt sikker på at hvis dere tok de her videoene her og skulle skrive ut hva som ble sagt, så vil du oppdage at det er en del sånne setninger som ikke stemmer helt. En del setninger som ikke avslutter, så bare får sett den. Det er setninger som du stopper midt inne i. Setninger mangler verb, de mangler pronomen. Altså, du vil oppdage masse rare ting når du begynner å se på det her. Fordi at vi er litt mer uformell i tale enn vi er i skrift. Så det var en A-løsning der. Her, hva skal vi si der? Jo, vi skal si at i prinsippet så er det her formaliserbart. Men i praksis er det svært vanskelig, fordi at det står ikke sånn bilforsikring kroner 4000. Det står bilforsikring kasko kroner 4000, sant? Og står det stjerne. Gjelder ikke bilfører under 25 år. Sant? Tre ganger egenandel under 25 år. Egenandel er sånn og sånn. Du får leiebil, og så videre. Altså, mye av dataene ligger i tekst. Og hvis du da skal få et helt riktig bilde av forsikringen, så må du da analysere den teksten. Og da må du også spørre kunden, hvor gammel er du? Det er viktig. For det er begrensninger på sikring mellom 18 og 25. Så kan det være hvor mange kilometer kjører du per år. Er du interessert i leiebil hvis du kolliderer? Sant? Og så videre. Så du kommer ikke frem til én pris. Du kommer frem til mange priser.
Og så kan det hende at det er ting du ikke klarer å finne fra nettsiden. Jeg vil si at det ikke er realistisk. Ok, forsinkelse. Hva er problemet der? Jo, jeg tror vi har nevnt det før. I dag er mandag. Vi skulle levert et propellblad til Brunvoll i dag. Men på grunn av forsinkelse leverer vi det i morgen. Da er vi enige. En dags forsinkelse. Vi registrerer statistikken vår. Denne ordren her blir levert en dag for sent. Ok, hva hvis vi skulle levert fredag og levere mandag? Er det 3 dager eller 1 dag? Ser vi at dette må vi diskutere. Så hvis vi tok dato, trakk fra de to datoene med date, diff eller hva det måtte være, så er de for 1 dag fra mandag til tirsdag, 3 dager fra fredag til mandag. Egentlig ikke det helt enkelt. Hvis Brunvoll jobber på lørdager og søndager, så er det en forsinkelse på 3 dager. Men hvis Brunvoll tar fri i helgen, som de fleste andre gjør, så er det en forsinkelse på 1 dag. Brunvoll hadde tenkt å ta imot dette bladet på fredag, begynne å jobbe med det på fredag. Nå må de gjøre det på mandag neste arbeidsdag. Så egentlig, for å regne nøyaktig utover det der, så må vi vite litt om produksjonsplanene til hvert enkelt firma. Ideelt sett skulle jeg gå inn i Brunvoll sin kalender og se, jobber de i helgen? Eller jobber de i lørdag for den saks skyld? Hvis de jobber lørdag, men ikke søndag, så er det 2 dagers forsinkelse. Men da er det, siden vi leverer mandag, hvis de jobber, ikke jobber i helgen, er det 1 dags forsinkelse. Jobber de lørdag og søndag, så er det 3 dagers forsinkelse. Så dette er ikke enkelt. Det som vi endte opp med var å regne arbeidsdager. Og så går vi ut fra at Brunvoll, altså kundene, har de samme arbeidsdagene som vi har. Men du får jo sånn problem. Vi skulle levere 3. juli, men så fikk ikke vi den ferdig før ferien. Så vi leverer 8. august i stedet for. Og så sier stedet med, ja, det er 1 dags forsinkelse. Nei, men herregud, det er jo gått 5 uker. Nei, men vi hadde jo ferie de 5 ukene, sånn, så hos oss er det forsinkelse 1 dag. Hvis vi har fellesferie, og Brunvoll som kunde også har fellesferie, så går det opp. Da sier Brunvoll, vi fikk ikke gjort den her før ferien, vi tar den etter ferien, altså neste arbeidsdag. Så du får en del komplikasjoner, selv på så enkle ting. Og det er jo det vi er frem til her, at ting ser tilforlatelig ut, i hvert fall den og den, men dere skal se innvendinger og beskrive hva det her skal gjøre. Så det er ikke enkelt. Da har vi kommet til oppgave B. Er det noen flere spørsmål til denne her? Vi spør nå på eksamen. Får ikke dere lov å spørre? Men dere kan spørre, men dere får ikke svar. Ok, ta den her. Figuren til venstre viser et vanlig billettbestillingssystem for fly. Skriv en kort utring der du vurderer dette opp mot kundenes behov. Er det behov som ikke er dekket? Og det er klart at her kan man jo pjatte og si at jo, du kan kanskje returnere fra en annen flyplass enn den ene og sånne ting. Men vi har jo et kapittel i boken som sier om fleksibilitet, og det er det jeg henviser til her. Så hvis du ikke har lest boken, så svarer du på helt feil oppgave. Problemet her, som vi har vært inne på før, denne her sier fra til. Og så velger du en dato her. Vi ser, dette her her velger du i løpet av november. Og så søker du. Så her har du en del frihet i valget. På tid har du frihet. Men du har ikke tid på fra til. Men du har ikke fleksibilitet her. Poenget er at dette her bestillingssystemet, jeg skulle hatt en dato her. Altså vil du klikke her, så velger du en dato. Så har det vært et litt bedre eksempel. Fordi det er litt fleksibelt på hensyn på tid. Poenget er at vi ønsker fleksibilitet. Så hvis jeg skal til Haugesund på torsdag, så vil et vanlig flybestillingssystem fungere. Hvis jeg skal til Haugesund en eller annen gang i løpet av november, så vil dette systemet fungere. Men hvis jeg ikke vet hvor jeg skal, så vil ikke dette systemet fungere. Ta først fra. Vi bor i Molde.
Er det eneste muligheten å reise fra Molde flyplass? Nei, du kan reise fra Gardermoen, Ålesund, Kristiansund, hvis du skal ut i verden. Og det blir et prisspørsmål hva du velger, også kanskje et tidsspørsmål. Det er ikke sikkert at korresponderende fly fra Molde, at du når de flyene som du skal ta andre steder. Til vet vi hvor vi skal til. Ja, ofte når jeg skal på det møtet i Haugesund, så vet jeg det, men ikke hvis jeg skal ut i verden. Det kan hende at jeg vil ha lyst på en storbyferie, og da var vi inne på det før vi snakket om det. Her må jeg skrive London, og så må jeg se på alle muligheter der. Så kan jeg skrive Paris og se på alle muligheter der, og så kan jeg se på Roma og se på alle muligheter der, men jeg kan ikke si til en storby. Så dette her er et grensesnitt som forlanger at du vet hvor du skal. Og det behovet som ikke er dekket, det er behov for fleksibilitet her da, på steder. Og det har vi snakket mye før, og det står i det der et kapittel i boken, om fleksible brukergrensesnitt. Som bruker gjør vi ofte feil når vi bruker dataprogrammer, og beskriver generelt hvilke teknikker som kan brukes for å redusere sannsynligheten for at brukeren gjør feil, og konsekvensene av feil. En sannsynlighet for feil er at du klikker på feil knapp. En konsekvens av feil er at du sletter alle dine data, for eksempel. Eller må begynne på nytt igjen. Eller må finne ut hva som er feil og rette opp. Hva slags teknikker bruker vi for å redusere sannsynligheten for at brukeren gjør feil? Vel, det kan vi si mye om. Reduserer sannsynligheten god struktur, en feil som man ikke har på mange, en feil som man finner på mange nettsider, det er dårlig struktur, god terminologi, og symbolbruk. Jeg var nettopp inne på Elkjøp sin side, og skulle kjøpe en sånn PC. Og så ser du lenge, jeg skal vise det, bare ta som et eksempel. Hvor klikker jeg for å kjøpe denne her? Er det der? Legg i handlekurven. Jeg er vant til, altså jeg så jo etter hvert at jeg skulle klikke på den, og nå kommer den veldig klar frem på denne siden her. Men jeg er vant til at det står kjøp. Det har de for de fleste andre nettbutikker. Så de har valgt en litt annen symbolbruk, og det gjør at du stusser opp. For jeg så bare det her som prisen, og så det var null i handlekurv. Så leter du her, og så finner ikke du ikke noen flere eksempler, og så trykker du her da, til slutt. Så greit nok, men det er ikke den beste løsningen, for de bryter litt en standard. Så de har ikke, jeg vil kritisere litt, symbolbruken er annerledes her enn det er på de fleste andre nettbutikker. Selv om det ikke er noe stort problem. Gode ledetekster. Så du vet hva du skal fylle inn i hvilket felt. Feilkontroll. Nummer du har oppgitt er ikke et gyldig kontonummer, for eksempel. Minimalisere tastetrykk. Huske data.
Altså for eksempel i nettbanken, at du har et arkiv over de du har sendt penger til før. Så du kan gå inn i arkivet og klikke på Per, og så får Pers kontonummer frem. Minimalisere tasttrykk, der ligger for eksempel også at du kan få frem en kalender i stedet for å trykke en dato. Feilkontroll snakker vi om alle mulige kontroller på felt. Er det flere ting vi kan gjøre for å redusere sannsynligheten for feil? Ja. Skal vi se tastetrykk, vi har gode knapper, vi har feilkontroll, er selvfølgelig en viktig del, at de sjekker at det du har lagt inn er fornuftig. En god struktur, god terminologi, jeg tror det er stort sett det jeg vil si. Det står en løsning der, det kan hende jeg har tatt med andre ting. Og det er helt sikkert flere her da. Så har vi redusere konsekvensene. Jo, det er undo-mulighet. Pokker, da slektet det 200 sider i stedet for 2. Trykk undo, løste alle problemer. Så undo, uhyre viktig. Kanskje viktigste kommandoen vi har i et datasystem. Backup. Automatisk, helst. Oi, det er slettet i filen, men det gjør ingenting, for jeg har backup. Advarsler. Vil du virkelig slette 200 sider? De kan være masete, men det kan være fornuftig med alvorlige ting. Eller for eksempel når du sier avslutt, vil du avslutte uten å lage sånne ting, vil ikke du lage først. Mellomlagring, altså autosave, også på nettsider. Så hvis du inneholder på å spesifisere en forsikring, for eksempel, på en forsikringsselskapsens side, og så går strømmen, eller du mister internettforbindelsen, eller du glemmer at du får en telefon og glemmer hva du holder på med, da blir de mellomlagret det du har gjort, slik at neste gang du logger inn, så spør du, vil du få sett det der du slapp sist? Men undo er viktigst, backup er viktig, advarsler er greit nok, har sin begrensning, men pass på ikke å ha for mange av de, mellomlagring. En ting med advarsler, la oss si du skal gjøre noe med 1000 poster, og så har du gjort en feil, så du får en advarsel på hver post. Da kan du bruke resten av dagen på å trykke OK, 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 OK. Så der det er aktuelt, så burde du kanskje gi advarsel bare en eller to ganger. Så da gir jeg en advarsel, og så gir jeg neste advarsel, og så sier jeg resten av advarselet vil bli undertrykt. Slik at du ikke kommer inn i en sånn evig loop der du må trykke kvitterer for disse advarselene. Som er begrenset advarselet. Mellomlagring er veldig viktig for ikke tape data. I prinsippet, så det du, målet du vil oppnå, er unngå tap av data. Det er uhyre viktig. Mål nummer 1. 2. Unngå unødvendig behandlingstid. Altså input og det hele. Brukeren skal gjøre jobben fortest mulig. 3. Unngå irritasjon. Irriterte brukere. Jeg skulle kjøpe den der PC-en, den der Microsoft Surface-en på Microsofts system, og endte inn i en evig loop der de sa bekreft innlogging. Det hadde de allerede bekreftet, det var logget inn, likevel hadde de bekreftet innlogging. Det var den PC-en 500 kroner billigere på Microsoft enn på Elkjøp, men jeg gikk likevel bort til Elkjøp og kjøpte den der. Altså, når du har brukt en halvtime på å bestille en PC som du skal bruke 2 minutter på, og enda ikke klart å nå målet, så må man ta en beslutning. Skal jeg bruke resten av dagen på det her? Det koster mer enn 500 kroner. Eller skal jeg spendere 500 kroner for å kjøpe det stedet det fungerer? Så vi klarte da. Og jo, jeg brukte unødvendig lang behandlingstid for å gjøre en veldig enkel ting. Og så klarte de å irritere meg også. Men de fikk jo selvfølgelig beskjed om at de har en nettside som ikke fungerer. Det var sikkert en feil i nettsiden. Ok, da synes vi har gjort mye. Vi har redusert sannsynligheten.
og vi har redusert konsekvensene. Brukerfeil i banksystemer. En internettbank ser at kunden ofte gjør feil når de betaler regninger på nett. Dette er en kostnad for kunden og for banken som ofte må hjelpe til med rett og feil. Ok, hva kan gjøres for å redusere feil med regningsbetaling på nett? Vi behandlet det der kapittel i boken, et eksempel. Ok, for det første så har jo indirekt i oppgaven så står det at forsikringsselskapet har, nei, banken ser at kunden ofte gjør feil. De har altså kjørt statistikk. Det er jo et viktig punkt. Og det står jo egentlig i oppgaven, men skal ta og skrive, sier her, et viktig punkt er før statistikk, så vi vet hvor feil det skjer og hvor ofte feil det skjer. Er det en av 10.000 kunder som gjør en feil, bagatellmessig problem. Men er det en av 100 som gjør feil, og vi må bruke gjennomsnittlig 20 minutter med hver kunde for å rette opp feilen, så er feilen en stor kostnad. Så vi må foreta en viss vurdering. Men det er jo før statistikk som de har gjort her, det er viktig. Hva kan vi konkret gjøre? Ok, et godt brukergrensesnitt. Se over. Gode ledetekster. Vi må, i den oppgaven der, så var jo hovedpoenget at de hadde 11 plasser for å registrere et 11-siffret kontonummer, så vi kunne altså ikke sjekke på at kontonummer var for langt. Så det var en feil. Så vi må i hvert fall ha plass slik at vi kan ta alle mulige feil. For langt, for kort kontonummer, det må vi mulig sjekke på. I tillegg må vi kunne slå opp på kontonummer og si at dette kontonummer er ugyldig. Det er også viktig selvfølgelig å ha en sånn adressebok som alle banksystemer har, der du kan legge inn navn på folk du har penger til, og så kan du da finne frem til kontonummer på navn i stedet for kontonummer. De færreste husker jo kontonummer. I tillegg så kunne man tenke seg at du bare tastet navnet på den du skal betale til, selv om du ikke har den i adresseboken din, eller mottakerregister, som det egentlig heter, og så kom kontonummeret opp. Og det eksisterer i dag for selskaper. Skal du betale Ista Kraft 1000 kroner, så pleier jeg der det står betalingsfelt, så skriver jeg ingenting. Jeg skriver en X eller noe sånt, og så oppgir jeg kontonummer til Ista. Og da vil de gå inn i systemet og finne ut at det er Ista Kraft, så eier det kontonummer, så jeg får en bekreftelse. Men det får ikke du på privatpersoner. Vi snakket om det, det er alt personvernhensyn. Men det jeg tenkte at hvis du skrev kontonummer til en privatperson, så kunne du få fornavnet til privatpersonen som bekreftelse. Det vil jo stort sett, for når det er privatpersoner, så er jo fornavnet ofte det som er signifikant for deg. Jeg tenker, det var ikke Per som skulle ha disse pengene, og så ser du at du har feil kontonummer. Ellers så snakket vi om at du kunne finne mønstre. Hvis du betalte 1000 kroner til Ista hver måned, ca. 1000, fra 900 til 1100, og så en måned så var det 11.000, da er det to muligheter. Det ene er at du har fått en spesiell tjeneste fra Ista, så du skal betale 11.000. Det andre er at du har skrevet en null for mye. Og da kan du tenke seg at da kan systemet i hvert fall gi en advarsel, sant? Sjekk beløpet her. Det kan hende det rett. Men det enkleste er selvfølgelig sånne ordninger med e-faktura avtaleskjema. Det vil si at det ikke er vi som taster inn kontonummer eller beløp, det er Ista som sender oss en e-faktura med kontonummer og beløp. Og det eneste vi trenger å gjøre er OK. Så løsningen her, det som er ideelle, er jo at vi har, i hvert fall fordi vi betaler til jevnlig, så har vi sånne e-faktura og avtaleskjema-ordninger, slik at vi slipper å taste, vi bare bekrefter. Det er selvfølgelig ideelt. Men det vil ikke virke hvis vi skal betale til andre med odde ting, og da kan det være greit med de andre tingene vi har snakket om. Spørsmål? De er veldig like de to her, men du kan henvise til den når du løser den. Men den er litt mer spesifikk. Ok, hva står det her? Figurene viser at utsnitt av hovedsiden for henholdsvis nettsiden til posten. Den er vel kanskje
øverst og Flytoget nederst. Hvilken av disse er best tilpasset kundenes behov? Vel, vi trenger jo ikke sammenligning, vi kan jo begynne å se på denne her. Posten bruker mye plass. Det gjør at de får ikke mange kommandoer på første siden. Dette her det er snittet du vil se på en vanlig bærbar PC. Ok, sporingsapp har vi her på Android og iPhone. Det er hele den biten der. Adresseendring, oppvaring av post, åpningstider, beliggenhet og tjenestetilbud. Digipost, se Norges nettfavoritter, bestill frimerker og postkasse. Min mening er at de fleste som går inn her, de vil kanskje se på porto. Portoen endrer seg hele tiden, og i og med at vi ikke sender, bruker, hvis vi er en vanlig kunde og ikke bruker posten så veldig mye, så vet vi aldri hva det egentlig koster å sende et brev. Og siden mange av oss har frimerker liggende, så vil vi gjerne gå inn hit og finne ut hva det koster. Og min kritikk er at her må du lete for å finne en sånn standardopplysning. Hva koster det å sende pakker? Hva koster det å sende brev? Så min løsning, men det kan diskutere det her, men mitt poeng er at denne siden har for mye odde ting og for få standard ting. Jeg forstår at Posten ønsker å markedsføre nye ting, men ville avsatt en stor del av siden til en meny, og der kunne det stå 20 grams brev, 10 kroner, sant? 50 grams brev, 15 kroner, sant? Opp til 350 gram, 20 kroner, og så mer. Da hadde du fått vanlige frimerker. Og så pakker inn til 10 kilo, Norges pakke 150 kroner, sant? Mer trykker på. Med det så hadde du fått det som de fleste kunder vil vite på forsiden, og de slapp å klikke videre. Her er det for mye dill. Det er greit at de må i adresseendring, og de må åpningstider, men det er nok ikke prioritet. Ja? Kunne du ikke taste inn verdien bare når du skal se en aske der med automatisk? Ja, det snakket vi om, sant? Med en pakke spesielt. Sant? Eller du med gjerne brev, og i stedet for at du skal lete i en tabell, så kan du... Ja. Så du taster inn tykkelse, nå er det lengde, bredde, tykkelse, vekt, det er de faktorene som beskremmer portoen. Så du taster inn lengde, bredde, tykkelse, vekt, så får du en oversikt fra billigst til dyrest om hva det koster å sende. Det vil det være. Det kunne også stått på første siden. Og så i tillegg, men det er mitt forslag, så ville jeg hatt en alfabetisk meny, så du slapp å lete i deres struktur. Sånn. Og en ting til, det mangler søkefelt her. Og alle de undersøkelser du gjør på nettsiden, det er at de fleste folk bruker søking. Og hvorfor bruker du søking? Jo, for da slipper du å sette deg inn i nettsidens struktur. Du bare skriver søk. Men det er klart at det vil ikke hjelpe å søke på pakkepris, for den er avhengig av tykkelse, lengde, bredde, vekt. Så det måtte du ha en kalkulator for. Så jeg føler at denne siden, hver gang inne her, så føler jeg at de dekker ikke mitt behov. Men jeg ser behovet for at en kommersiell side skal ha plaster en reklameplakat, men de bør ikke bare ha reklameplakater. Ok, gå til Flytoget. Det er også et firma. Posten er sånn halvstatlig, men Flytoget er helt privat. Det skal vel kanskje selges også, så det blir absolutt privat. Her får vi reklamen. Sant? Hva er det som er inn akkurat nå? Men så har de da på første siden plass til rutesøk og de nærmeste avgangene til Oslo Lufthavn fra de forskjellige stedene. Så hvis du er på vei til å ta Flytoget, så er det bare nok å gå inn på flytoget.no, så har du svar her. Eller du kan gå nedover og se hvis ikke du skal reise med et av disse togene. Eller du kan gå og søke her. Så de har puttet det viktigste på siden, slik at du slipper å søke videre for å finne det her. Du har det med en gang. Trykk vis alle, får du hele greia. Dette er en mye bedre løsning. En svakhet med Flytoget, jeg pleier å si det i et godt eksempel, er at du får kvittering på e-post, men de venter ofte med senderen. Kanskje får du den først senere på kveld eller neste dag. Det er jo bare tull. Du bør jo få kvitteringen i det øyeblikket du har gått gjennom
fikk jeg altså trykt kortet ditt og gått inn på flytoget, da bør kvitteringen komme. Hvorfor det? Jo, for folk setter opp reiseregninger, og da er det greit å ha beløpene med en gang. Og kanskje setter du opp reiseregningen mens de sitter på toget, for da har du ingenting å gjøre, og da kan du holde på med sånne ting som reiseregning og sånne ting. Og det kan du gjøre nå når du får alt på mobil. Så i dag, i elektronisk tid, så er det ikke akseptabelt å vente mange timer med å sende ting. Du må få det med en gang. Ok, så det vi kan si her, at det virker som om Flytoget er mer brukerrettet enn Posten. Det virker som Flytoget har puttet de tingene på forsiden som de mener flest kunder ut etter. Men på forsiden til Posten så finner vi kanskje ned noe som få er interessert i, og vi må begynne å søke og lete for å finne helt standardtjenester. Det vil jeg ha sagt her. En nettbok, et spørsmål, det er jo alltid diskutabelt, men det er jo noe vi skal gjøre. Det er ikke noe sånn fasesvar i det kurset heller. Så det er snakk om å diskutere og argumentere for det valget. En nettbokhandel selger bøker av alle slag. Det de gjerne vil er å få et mersalg. Om en kunde er interessert i å kjøpe en bok, vil de gjerne også vise frem andre bøker som kunden kan være interessert i. Gi tips til nettbutikken. Ja, det er ganske generelt spørsmål, og jeg tror i år så slipper dere å få så generelle spørsmål. Men vi har snakket om det her før. Ok, hva slags bøker skal vi fortelle den kunden her? Hvis vi nå skal analysere det her, alt det her det står i denne løsningsforslaget. Her kommer det en dame inn, og hun kjøper en bok. Si Jo Nesbø Politi. Ok, vi kan ha denne andre kunder kjøpt det, sånn som Amazon og mange gjør. Da har vi altså gjort en analyse av at andre kunder som kjøpte Jo Nesbø, så kjøpte de også X og Y og Z. Og det er jo ganske enkelt å få til. Det er de kundene som kjøpte Jo Nesbø og de bøkene her. Har vi et godt kunderegister, så trenger ikke de å kjøpe disse bøkene på samme tid. Sant? Så en annen fyr var inne og kjøpte Jo Nesbø Politi, og så en annen gang kjøpte han bok X. Altså har vi en kobling mellom Jo Nesbø og X, som vi kan fortelle denne damen om, at X og Y og Z er bøker som ofte kommer. Er det andre teknikker vi kan ha? Det blir en automatisk kobling, men vi kan selvfølgelig gjøre noe annet. Vi kan skrive andre bøker av Jo Nesbø. Det er en mulighet. Og så kan vi se andre krimbøker. Nå vil jo denne her ivareta noe av det da. Sant? For hvis mange kjøpte, først kjøpte de en hva heter det, et eller annet. Kjøpte X, og så kjøpte han Jo Nesbø Politi, så ville de bare ta det der. Men det kunne hende at du ville få hele listen her. Og det kan jo hende at hvis en forfatter levde i mange år, at du ikke har så gode data på hva andre kunder har kjøpt. Eller du kan ta andre krimbøker. Så her er det i tillegg, så kan du utnytte det du vet om kunden. Det er et viktig poeng. For nå er hun dama inne, hun neser ikke Jo Nesbø hun. Hun neser ikke krim i det hele tatt. Men nå skal hun kjøpe en gave, og den personen har ønsket seg Jo Nesbø Politi. Ok, så nå har hun gått inn, bestilt Jo Nesbø Politi, ferdig med den. Hvis vi vet at hun er interessert i kunstbøker, hun har kjøpt mange fine bøker, kunstbøker med Picasso og Monet og Munch og andre, og vi nettopp har blitt utgitt en ny kunstbok, så kan vi jo si andre kunder kjøpte, og så kan vi ta bøker som ingenting med Jo Nesbø bør gjøre, men som har noe med denne personen å gjøre. Og det kan også være viktigere markedsføring. Jeg merket at jeg var inne på Amazon for veldig mange år siden, ganske tidlig, og så kjøpte en gavebok
inne i felt jeg var null interessert i. Og etter det fikk jeg bare sånne anbefalinger, bøker i den kategorien, så jeg var null interessert. Jeg var ferdig med den gaven, ikke sant? Så når du har data om kunden, og det kan vi gjøre med cookie, eller hvis kunden har bestilt noe sånne ting, så kan vi si, hun her, hun kjøper kunstbøker. Hun kjøper ikke krim. Hun er ikke interessert i krim. Så i stedet for å si andre kunder kjøpte også, og så kommer det tre krimbøker, så kan vi si, vi vil anbefale, har du sett at vi har fått inn, og så kommer du med tre kunstbøker under det. Det vil virke mye bedre i hennes tilfelle. Ok, så her er det en litt sånn oppgave som krever en, at dere har sett litt på hva som finnes i litteraturen, i boken, og at dere ser også muligheter til å diskutere. Så her kan man jo sitte, først skriver man opp denne standardtingen som man da husker fra Amazon og andre, sant, de her kanskje, og så kan man senere på dagen, hvis man har tid, begynne å tenke på, finnes det andre løsninger for å tune inn en A på det her. Yes, big data, den har dere hatt som øving. Og de som fikk den som eksamensoppgave, fikk den også som øving. De som fikk, hadde også den som øving, så det var bare å koble rett til øvingen. Og det her har vi sett på før, men altså poenget er at navigatoren bruker kart. Og kart har varierende kvalitet. Og selv i de landene i de vestlige, i Afrika, har du nesten ikke kart i det hele tatt. Det er et stort problem. Bare hovedveien som tegnet inn. Og det er et stort problem for sånn hjelpearbeider og andre. Og vet du hva de bruker der for å finne ut hvordan folk drar og sånne ting? Jo, de bruker mobildata. Med mobildata kan de vite hvordan folk har beveget seg. Så skal du følge en sånn Ebola-epidemi, så ser du hvor folk har beveget seg fra dette området var Ebola, sant? Og det var fire stykker som reiste til Kenya, sant? Og så var det 200 stykker som dro til den byen. Så kan du sette inn ressursene riktig. Men litt av det samme vi er inne på her. Selv i land som Norge, der vi har gode kast, rimelig gode kastsystem, så er det feil i kartene. Sånn? De ber oss kjøre ned i en sånn GPS-navigator som insisterte på å skulle kjøre ned en skiløype. Og jeg har hatt de som da insisterer på å kjøre gjennom gågata eller mot enveiskjøring og sånne ting. Så det er åpenbart detaljer som ikke er lagt inn i kartene. Og på fjellet, det diskuterte vi sist også. Sånn, stiene finnes ikke i virkeligheten, de som er tegnet inn på kartet. Så det er et problem å lage gode kart, og ideen her, den crowdsourcing-ideen, og nå orker jeg ikke snakke så mye mer om det, for vi har allerede snakket om det før, men ideen er, du får tilbakemeldinger. Og da er det to typer, jeg tror vi snakket med her nettopp nå, sånn, så det blir gjentagelse. Det ene er tilbakemeldingen eksplisitt, du sier, du, denne gaten er enverskjørt, dere tuller, men det skal mye til at folk gidder å legge inn, og du får et problem å beskrive. Det andre er at navigatoren innser at til tross for at jeg ber folk kjøre den veien, så er det ingen som gjør det. Og kanskje betyr det at den veien er stengt eller enverskjørt. Så han kan da detektere ut fra det vi gjør. Vi snakket om stier på fjellet. Hvis mange går i et spesielt spor på fjellet, så kan du tenke, her går det en sti. Og så kan du lage en sti på kartet også, ut fra at mange går der. Hvis folk valser rundt omkring på fjellet, tenker du, her rypejeger på jakt, sånn. Da kan ikke du skaffe noen informasjon, kanskje unntatt for hvor det ryper. Mens de stiene, hvis mange går på de samme sporene, så kan du etter hvert tegne inn en sti på kartet, for det du regner med at det er mange som har gått her, og da er det sikkert en sti i terrenget også. Ja. Hvilke begrep crowdsourcing er bare det vi bruker om det her? Men vi har nettopp gått gjennom det der. Yes. Er det noen spørsmål til noen av de her? Altså det jeg ville gjort hvis jeg var dere, det var lest gjennom boken, og så gått gjennom foilet fra forelesning. Men boken er viktigere enn foilet. Hvorfor det? Fordi at foilet blir, det blir litt knapt. Det er greit nok med foilet hvis du ser her, problemet med foiler er at det står lite om dem. Og når dere leser dem, så vil dere kanskje ikke helt forstå det poenget jeg var ute etter.
Så boken vil jo da gi mer kjøtt og blod på det skjelettet vi har her. Så les boka, og kan være lurt å gå gjennom øvinger. Og nå er det mange gamle eksamensgaver her, vi kan jo se på flere. Det var den fra i fjor, med løsning den vi gikk gjennom nå. Så har vi en høst 12, hvor det er konteeksamen. Den her er relevant. Vi kan ta pause til 17:30, så går vi gjennom de som er mest relevant på denne oppgaven her i neste time. Da er det 17:30.